President, vi er i dag vitne til krig for åpen scene i Europa. Kampene i Øst-Ukraina pågår for fullt, med store sivile ødeleggelser, mennesker på flukt, materielle ødeleggelser, og det oppstår dype sår og motsetninger mellom folk som det vil ta generasjoner å lege. Og frykten og usikkerheten sprer seg til nye land og områder. President, det påhviler Russland et tungt ansvar. Russland har annektert annet lands territorium, og igjen forsøkt å endre landegrenser med militærmakt. Russland er påviselig til stede med sin militære kapasitet, både direkte og indirekte i Øst-Ukraina. Det er motsetninger mellom Ukraina og Russland, ulikt syn på retning for samarbeid, handel og samvirke i Europa, og ingen av partene er helt uten ansvar for disse motsetningene. Vi oppfatter at russiske ledere ser med misnøye på at landene rundt dem velger deltakelse i både EU og NATO. Vi ser hvordan Russland strever med å omstille og modernisere økonomi, politikk og samfunn etter tiår med autoritær kommandoøkonomi. Og vi kan se tilbake og mene at vi kunne ha kommet lenger i å utvikle samarbeid og integrasjon i Europa med nettopp Russland. Men president, ikke noe av dette kan legitimere åpen og fordekt bruk av militærmakt mot et naboland. Det var akkurat dette landet i Europa med økende rett trodde de kunne si tilhørte fortiden. Ikke noe kontinent, ingen gruppe av land har en så rik verktøykasse til å gjøre det alle sier de er enige om, nemlig å finne en politisk løsning fordi denne konflikten ikke har et militært svar. Det var riktig å reagere med mottiltak. Det er viktig at det er bred samling bak denne reaksjonen, og det er viktig at Norge er med på å si tydelig ifra. Her står vi sammen i denne salen. I dag er det varslet møte mellom lederne i Russland, Ukraina, Tyskland og Frankrike i Minsk. Hvordan vurderer statsministeren denne situasjonen, og hvilke initiativ kan tas politisk for at denne konflikten skal finne en politisk løsning, og ikke en militær? Statsminister Erna Solberg. President, jeg har lyst til å si at jeg er enig i alle de betraktningene som Jonas Gahr Støre nå fremførte knyttet til situasjonen. Jeg synes vi må understreke et grunnleggende faktum, og det er retten hvert enkelt lands innbyggere har til å velge utvikling for sitt eget land. Den grunnleggende demokratiske retten innbyggerne i et land har til å bestemme hvor og hvem og på hvilken måte man vil samhandle økonomisk og på annet i forhold til andre land. Innbyggerne i Ukraina har valgt å rette seg mot Europa. Noe som åpenbart har vært et tilbakeslag for russisk utenrikspolitikk og for russiske interesser. Russland lever fortsatt i en doktrine knyttet til interessesfærer som vi hadde håpet etter 1989 murens fall og den utviklingen vi hadde var ferdig, slutt på. Og en forståelse av at basisen for hvert enkelt lands valg, hvert enkelt lands demokratisk utvikling og retten til å velge selv skulle stått sterkt for alle land. Så er det sånn at den politiske utviklingen i Russland har vært faretruende og vanskelig over lang tid. De har falt tilbake igjen til gammel nasjonalistisk retorikk med interessesfærer. Store utfordringen for oss nå er samlet sett å sørge for at vi får en utvikling som gjør at Ukrainas situasjon lar seg løse, så gjør det mulig for Ukrainas folk å få en økonomisk utvikling som gjør at de faktisk har håp fremover. Det er ikke enkelttiltak Norge som nasjon kan gjøre. Jeg mener at noe av det viktigste vi gjør her er å stå samlet både med våre partnere i NATO og ikke minst samlet med de venner vi har som har den samme syn på utviklingen, nemlig de fleste land som er medlemmer av EU, og stille opp i fellesskap rundt de presset som Russland nå skal oppleve for å akseptere Ukrainas folks eget valg. Gahr Støre. President, Norge er Russlands nabo, og vi har levet i fred i 1000 år. De siste årene har det vært sterk utvikling i dette naboforholdet. Vi har gjennom tidligere tider, spente tider, greid å kombinere en fast og konsekvent NATO-solidaritet med en pragmatisk videreutvikling av naboforholdet. Denne tilnærmingen har høstet bred anerkjennelse i Europa. Når det har blåst kalde vinder, politiske kalde vinder i nord, så har ikke disse vindene oppstått her. Den kalde krigen hadde sin geopolitiske spenning, og i dag skyldes vanskeligere samarbeidsforhold konflikten i og om Ukraina.
Men nå som tidligere så bør Norge være aktiv, nytenkende og klar til å ta initiativ til å videreutvikle samarbeidet i nord. Norge har en egen interesse i å føre en aktiv nordområdepolitikk i nord og i Arktis, og det er også i Europas interesse. Hvordan mener statsministeren Norge bør videreutvikle dette naboskapet nå i tøffere internasjonale politiske tider? Statsminister Solberg. President, en veldig viktig retningslinje for regjeringens arbeid har sagt, har vært å understreke at dette ikke er en konflikt som skal bilateraliseres. Altså, det er ikke en konflikt som skal være mellom Norge og Russland. Det er et spørsmål som først og fremst dreier seg om totale verdenssamfunnets påvirkning for at Russland skal respektere internasjonal lov og rett. Derfor har vi vært opptatt av at de tiltakene vi har deltatt i, og de tiltakene vi har gjort på egen kjøl, har vært målrettet på noen områder, for eksempel det militære samarbeidet. På andre områder har vi vært opptatt av at vi fortsatt skal ha et godt samarbeid med Russland. Det har vi til dag samarbeidet i nord, og vi kommer til å fortsette å være opptatt av at det skal videreutvikles. Det er en utfordring i noe av det som har vært grunnstammen, nemlig folk-til-folk-samarbeidet, at den politiske utviklingen i Russland gjør det vanskeligere, fordi at frivillige organisasjoner som går inn i programmer som vi støtter, vil nødvendigvis også da få problemer med de nye lovene som er der. Men vår strategi er fortsatt at det ikke skal være en bilateralisering, men at vi skal ha et godt forhold og samarbeide på de områdene som er til gjensidig nytte i nord.